OK4, den spør om noen tall er delelig med 2 eller 4 eller 5. Eller kanskje flere av de tre tallene. For eksempel både 2 og 4. Og da går den an å rekne ut hvert av tallene bortover her, og dele på disse tre ulike tallene, og se om du ender opp med et helt tall til svar, og ikke et desimaltall. Men det er noen snarveier som går an å ta. Hvis vi kjenner litt til tallene. For eksempel 312 her. Er det delelig med 2? Altså, alle partall er delelig med 2. For de som vet hva partall er. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, og så videre uendelig lenge. Og 312 er et partall. Så det er nå absolutt delelig med 2. Og for de som tar det hodet ganske kjapt, så blir det 156 med. Og om 312 er delt med 4, om jeg skriver rett her, det er ikke fullt så enkelt. Det er mange partall som ikke deler med 4. Ganske nøyaktig halvparten av dem, faktisk. Så er 312 delt med 4. Det vi kan gjøre for å finne ut om et tall deler med 4, det er å se på de siste to siffra. Når du ser på de siste to siffra, så har du egentlig alle tallene fra 0 til 99. Fordi hele 100-er, de kan deles til 4, i 4. 100 delt på 4 er 25. Så alle hele 100-er kan deles på 4, det vet du fra før. Så det eneste spørsmålet vi trenger å finne ut egentlig, kan siste delen her, de siste to siffra, så må være et tall fra 1 til 99, kan det deles på 4. Her er det 12. Og da vet vi at 12 er i 4 gangen, så det går bra. For de som vil rekne det ut, så blir det 78. Kan det deles på 5, dette her, 312? Nei. Eneste tallet som kan deles på 5, det er de som slutter på 5 eller 0. Altså 5, 10, 15, 20, 25, 30 og så videre oppover. Da ser vi oss ganske kjapt her på disse tallene i oppgaven. Det er 1305, den kan deles på 5. Denne slutter på 0, men ikke noen av de andre. B da. Det tallet er 1716. Kan det deles på 2? Ja. Da skriver jeg bare OK her, så bruker jeg ikke tid på å rekne ut. Det er ikke det som oppgaver seg. Kan det deles på 4? Ja, da var det to bakerste siffra. 16, det vet oss nå, finnes i 4 gangen. Ja, det må gå bra. C. Det er 1305. Kan det deles på 2? Nei, det er ikke et partall, det er et oddetall, siden det slutter på 5. Kan det deles på 4? Nei. Enkelt fordi det må være et partall hvis det skal kunne deles på 4. Så hvis ikke det kan deles på 2, så kan det heller ikke deles på 4. Men det kan deles på 5, som jeg nevnte i stad. Det oppgave å skrive her oppe, det er god plass her. 5460. Kan det deles på 2? Ja. Ok, for det er et partall. Slutter på 0. Kan det deles på 4? Det er litt mer spennende. Da er det to siste siffre her. 60. Finns det i 4-gangen? Da kan vi nå tenke litt høyt. 4 ganger 10 er 40, og 20 til. 20 finnes i 4-gangen. Så når både 40 og 20 finnes i 4-gangen, det blir 60 til sammen, så må også 60 finnes i 4-gangen. Ok. Kan det da deles på 5? Slutter på 0, altså slutt, det er en hel tier. Så da går det jammen bra å dele på 5. E,
769. Det er et oddetall, ikke et partall, så du kan ikke dele på hverken 2 eller 4. Kan deles på 5? Nei, ikke det heller. Det slutter ikke på 5 eller 0. F, det er den siste. 3812. Det er et partall, så det kan deles på 2. Du slutter på 12. Akkurat samme som første tallet i oppgaven her, så slutter du på 12. Og 12 finnes i 4-gangen, så da er det greit. Kan deles på 5? Nei. Du slutter på 2, og ikke på 0 eller 5. Så det var hele oppgave 4.